Hei, nå skal jeg bygge en stol. En kul stol da. Først, begynner med to tynne. Så satt den så. Begynner, så satt den tynne fjerde deg. Så setter du tre sånne tynne glattere. Etterpå setter du de to. Det er kanskje best om man snår andre vei, det skal kanskje bedre. Så setter du på disse tre toene. Dette blir en ganske kul stol. Etterpå setter du på disse. Og så to her. Og så disse. Etterpå det igjen. Så setter du på disse tynne, glatte blå øynene. Det er sånn noen sånn luftgreier, men her skal det bare være forbundt. Så skal vi ha to sånne. Sånne tynne rundøynere. Så skal vi ha to sånne på. Altså under skal vi ha en sånne. Og så to sånne. Så er dette stolen. Da kan Chase McCain, han er ganske kul, da kan han sitte oppe i stolen og kose seg. Her er det sånn seksere, så da kan han bøye seg bak i sånn, og det ender sånn. Denne ligner kanskje litt på The Voice-stol, bare at den er litt normalere enn The Voice-stol. Men i Lego-byen her, og da mener jeg hjemme hos Alexander Oftedal, ja, er The Voice-stol mye populærere enn denne. Thank you for watching.